Jeg er en fodbalance i cirkus. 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 Men, kanskje du skal ha ditt eget sirkus når jeg er ferdig og... Ikke sant? Ja, det blir litt av et sirkus. Vel, skådespillerne har nå tatt over halvparten av hva de skal ta i kveld. Ja. Har du tatt dine valg? Åh, prosit. Nei. Ja, der ligger du, ja. Vel, jeg vel nynorsk, og det er lett å forstå kvifor for, ja, på bokmål, og si at man er medlem av Norsk Onaniforbund. Det er bare ekkelt. Ja. Takk. Men på nynorsk, ja. Å si at man er medlem av Noregs skinndragarlaug, ja, det gir deg høyere status i vennengjengen, det tenker jeg, ja. Ikke sant. Du, nå faller billettprisene på ditt sirkus i hvert fall, det. Men nå kjenner jeg lukten av det som var her i stad, du. Ja, du lukter godt av skis! Godt av skis! Vi kan ikke ha godt av skis i kunnskapsbrønn! Jeg er laktoseintolerant! Jeg får diarré! Ja, han får diarré! Nei! Men, ja... Hva skjer når muligheten til å ta val blir tatt ifrå deg? Hva skjer når guttene tar valene for jentene? Jeg vet ikke, la oss se snurrfilm.